Ja, velkommen til denne samtalen med Lars-Erik Eckholt, en av deltakerne bak personligutvikling.net og forfatter av e-boken «Hvordan få det året til å bli ditt beste». Det gjaldt da 2012, og så har vi oppdatert den da til 2013, som du blant annet kan få via personligutvikling.net. Jeg selv er Mats Holmvik, den andre deltakeren bak personligutvikling.net, og vil i dag intervjue Lars, noe som er veldig spennende. Lars er en person med mye kunnskap innenfor personlig utvikling fra profesjonelle og personlige sammenhenger, og laget seg en helt unik visjon for fremtiden. Kan ikke du forklare lytterne våre litt hva visjonen din er, Lars, og hva du ønsker å oppnå med den? Ja, det kan jeg. Jeg hjelper ungdom til å sette seg mål, lage seg en plan og motivere dem til handling, slik at mer enn 1% av Norges befolkning vet at de kan ha, gjøre og være alt de drømmer om. Og det er da 1% mer enn de som allerede vet i dag. For det er jo da en del som allerede vet det at man kan faktisk ha, man kan være og man kan gjøre alt det man drømmer om. Min visjon er da å gjøre slik at mer enn 1% økning av de som vet dette. Ja. Ja. 1% Tenker du verdensbasis, eller er det Norge du går på? Ja, jeg tenker på Norges befolkning. Norges befolkning. Ja. Hjelpe deg ungdom i Norge. Ungdom i Norge, ja. Ungdom i Norge. Så sette seg mål, lage en plan, og motiverer dem da til handling på den planen. Ja. For det holder jo ikke bare med å ha et mål og ha en plan, men man må også da vite hvorfor man skal bevege seg på den planen, og motiverer dem da til å gjøre de handlingene som skal til da, for å komme seg dit de ønsker. Ja. Hva slags spesifikke ting tenker du å hjelpe dem med da? Ja, først og fremst så er det jo da det å hjelpe dem å finne da sitt livsformål, finne ut hvorfor de lever. Det er jo ikke sikkert at alle har et livsformål, eller om alle ønsker et livsformål. Det er jo kanskje det første man kan ta opp til diskusjon. Jeg tror at alle mennesker har et formål med å leve, eller ønsker å ha et formål med å leve. Og jeg ønsker da, jeg vil da hjelpe dem med å først finne og definere sine mål for livet, sine mål for fremtiden. Hvor er det de ønsker å komme, hva ønsker de å ha, hva ønsker de å gjøre, hva ønsker de å være. Hvordan jobb vil de ha, hvordan bil vil de kjøre, hvordan ser familielivet ut, hvilke relasjoner vil de ha. Hvordan vil de føle det? Hvordan vil de leve? Hvordan vil de ha det? Ja. Ja. Spennende temaer du er inne på der. Ja, Lars, vi skal jo nå gjennom noen tema som vi har blitt enige om på forhånd. Og det er mye variert her, så da kan vi starte med den første. Og det er jo hvilke utfordringer du mener at ungdom står overfor i dag. Hovedutfordringen er at det er mange valg. At vi har utrolig mange flere valg i dag enn vi hadde da for kanskje 10 år tilbake, 20 år tilbake, noen generasjoner tilbake. Og en av de valgene vi står overfor, det er at vi faktisk kan velge vår egen identitet. Hvem vi ønsker å være, hvem vi ønsker å fremstå som. Ja. Ja, og det er også det her at det er store krav, og det er store forventninger fra samfunnet rundt oss. Og vi har også en planet som er... Ja, fra mitt perspektiv så er det mishandlet. Og et system som da er sentrert rundt egoisme, at det som er bra for meg er ja, det er riktig å handle på da. Ja. Så, Hva mener du med at planeten er mishandlet? Ja, jeg mener at de har misbrukt eller brukt ganske mange naturressurser, og vi tar... Det er en måte, det der naturressursene, men en annen måte vi har mishandlet, ikke bare planeten på, men hverandre på også, det er det mentale, eller det vi fôrer tankene våre med, da. Hvordan vi da påvirker hverandre, hvordan vi lever i samspill med hverandre, hvordan vi er overfor hverandre, og hvordan vi ikke er. At vi går, sånn som jeg ser det, så er det da at det, en egoistisk måte å leve på, da. Ja. Tror jeg. Og det som er bra for meg, det er jo... Nei, det som er bra for oss,
for planeten, for fellesskapet, det bra for meg å gjøre. Ja. Fra da å være selvsentrert til å bli mer fellesskapssentrert, da, eller til å bli mer helhetssentrert. Ja, helhetssentrert. Og hvordan ser du for deg ungdom i forhold til det? Ja, jeg ser for meg at det et stort ansvar de har. At ungdommen har et stort ansvar? De har et stort ansvar. Det de som skal være bærerne av... Det de som fremtiden vår, barna våre, ungdommene vi har. Det de som skal bære planeten videre og bære fremtiden. Det de som fremtiden vår. Og hvis de da lærer at for tre grunnverdier, og det da bevissthet, ærlighet og ansvar, hvis de da kan lære bevissthet om at, ok, sånn her har vi behandlet planeten, sånn her har vi behandlet hverandre, og det det resultatet her vi får når vi gjør sånn. Ja. Og at de da får en bevissthet rundt det, at det sånn har vi levd, sånn har vi gjort. Og det har fungert sånn og sånn. Ikke at det noe riktig eller gærent, men det har fungert på den måten her. Og da gir dem da også et ansvar, at vi må ta ansvar for egne handlinger og fellesskapets handlinger. Jeg nødt til å ta ansvar for mitt eget liv. Jeg må rydde opp i mitt eget rot. Sånn det bare. Og da... og så ærlighet. Det også en sånn veldig viktig faktor her, at vi faktisk ærlig og tør ærlig å se på, ok, det sånn vi har levd, og det her det resultat vi har fått. Så ærlighet rundt hva som har blitt gjort tidligere, og at man da kan se videre fremover, og kanskje gjøre ting på andre måter enn det har gjort hittil. Godt oppsummert. Det spennende. Og det går veldig mye på planeten og hvordan ting og samfunnet bygget opp nå. Men hvis du ser på et individ, da, du prater direkte med en ungdom, og hvilke utfordringer den personen da står overfor. Det blir jo ganske personlig, men hvilke utfordringer tror du den personen står overfor nå, i dag? Ja, det et godt spørsmål. Jeg tror et individ, en ungdom, står overfor mange valg. Og står overfor stort press ifra, eller store forventninger vil jeg heller kalle det, ikke press kanskje, men heller forventninger, til hvordan den ungdommen skal være, og hvordan den ungdommen skal leve, oppføre seg, og alle normene den skal følge, og alle regler og alt. At det et veldig stort, en stor pakke den kommer inn i da. Og veldig lite mulighet til å forme den pakka selv, at vi kommer inn i en ramme. Dette rammen vi skal leve innenfor. Og det det. Og så når man begynner å bevege seg på utsida av den rammen, så får man høre at man unormal, eller rar, eller at kan ikke leve der, kan ikke gjøre sånt. Ja. Kom deg innenfor rammen igjen, type ting. Ja. Mm. Så jeg tror vel egentlig det å komme ned den rammen, det å så være i en sånn begrensning, da tror jeg en stor utfordring. Samtidig, det jo en sånn der... litt merkelig greie, fordi samtidig så står vi overfor mange valg. Vi kan også velge innenfor den ramma veldig mye. Og mer i dag det blitt normalt det som tidligere var unormalt, for eksempel homofili. Tidligere så var det bare, nei, fy, kan ikke være tiltrekket av det samme skjønn. Men i dag så det mer bare normalt, og til og med homofile par kan jo ha barn. Ja. Det et så stort spekter av valg. Så stor spekter av muligheter. Ja. Det har blitt mer åpent, sånn som samfunnet i dag. Og det begynner kanskje mer og mer å bli akseptert også, å leve utenfor den A4-rammen som du prater om her, da. Ja. Det mer og mer akseptert, og derfor så blir det flere og flere valg. Flere og flere muligheter til å velge innenfor. Og jeg tror vel det hovedutfordringen til ungdom, det at det så mye, og hva skal man velge? Man kan til og med velge identiteten sin. Hvem det jeg velger å være? Ja. Ja. Mm. Og hva tenker du på innenfor det? Innenfor valget, hvem skal du være? Hva påvirker det? Ja, det blir jo et veldig stort press på individet. Det jo på en måte... Tidligere så var man jo sånn der, ja, faren min var skomaker, så derfor så ble jeg skomaker. Nå så det så mye
verden så stor, da. Og det så mange muligheter å velge mellom. Så tidligere så var rollemodellen, det var foreldre. Mens i dag, hvem rollemodellen for ungdom i dag? Ja, det kan jo være... Ja, nå dukket det opp et par navn her, men det kan jo være som det store celebriheter, som det det heter? Celebriheter? Ja, som det store kjendiser, da. Kjendiser, ja, kjendiser. Ja. Som for eksempel flinke til å synge, eller flinke til å vise fram puppene sine på scenen og sånn. Og da blir det en rollemodell, veldig, veldig lett, veldig enkelt en rollemodell. Andre rollemodeller kan jo være andre voksne personer, eller andre ungdommer, hverandre. Vi har mange, vi kopierer jo hverandre hele tiden. Og ja, og vi tar jo det vi tror best i forhold til den situasjonen vi i, så tar vi jo og bruker det vi tror best. Det som gagner oss mest, da. Ja, og mange av de rollemodellene som da i dag, da, innenfor blant annet kjendiser, skaper ikke de da et enda større press og forventninger, da, til ungdommen? Hvordan ser du på det? Ja, jeg er veldig der at jeg tror ungdom trenger gode rollemodeller. Jeg tror de trenger rollemodeller som kan vise at det faktisk mulig da, å leve det livet de selv ønsker. Ikke hva forventningene fra samfunnet setter som begrensninger da, eller som rammer. Men at det faktisk, de trenger en rollemodell som... Ja, som rett og slett har vært et sted tidligere, ja. Og kommet seg opp av den, fra den dalen, og finner da ut at det går an å velge livet, og det går an å velge alt det vi har å gjøre og være. Jeg tror det trenger rollemodeller som faktisk har levd det. Ikke bare flinke på kroppen sin, og pupper, og danse, eller synge, eller noe sånt. Da. Det bra ting, det ikke det. Men jeg tror de også trenger verdier, jeg tror de trenger å lære at det faktisk noe grunnleggende ved det å være menneske. Jeg tror vi glemmer veldig lett det å være et menneske da, oppe i samfunnet. At vi behandler hverandre mer som, ja, kan jeg kalle det maskiner liksom? Men at vi behandler ikke hverandre som individer, da, mer at vi behandler hverandre som objekter i stedet. Ja. Og at det, hvis noen kan gagne meg et eller annet, da, hvis noen kan hjelpe meg med å komme meg dit jeg vil, ja, men da jeg villig til å betale en pris for å gjøre det, da jeg villig til å hjelpe. Da kan jeg fint bruke mennesker til å komme meg dit, da. Så det en veldig sånn egoistisk måte å leve på, da. Og jeg tror løsningen det som jeg nevnte i sted, at det som bra for oss, bra for meg. Ja. Så det som bra for samfunnet som en helhet, da. Det neste tema, det jo... Hvorfor mener du at det viktig å være til stede i øyeblikket? Det jo bare det vi har, da. Vi har på en måte ikke noe annet enn akkurat det øyeblikk som her og nå. Jeg kan jo fint sitte og tenke på gårdsdagen, og bekymre meg over den, og tenke på, jeg skulle gjort sånn, jeg skulle gjort sånn. Eller jeg kan tenke fremover da, til i morgen så blir det en fin dag, og da skal jeg gjøre sånn og sånn. Men det er noe som foregår her oppe da, i tankene. Det jo ingenting som foregår i den virkelige verden. Nei. Kan man si. Og jeg der at det finnes jo ikke noe annet enn øyeblikk. Og summen av alle øyeblikkene som vi lever, det jo det livet vi får. Så hvis øyeblikket bra, og vi legger mange fine øyeblikk sammen, så blir jo summen her borte, den blir jo så mye bedre. Ja, når man summerer opp alle øyeblikkene. Det blir mye minner ut av det, da. Det kan man si. Og det en sånn artig greie, da, det med minner, at jeg tror, eller det virker som at jo eldre vi blir, jo fortere går tida. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, Mats. Jo, det har jeg. Og jeg har jo studert litt rundt det også. Ja. Og det jo at når du blir eldre, så det jo mindre og mindre ting som nye. Ja.
Og det gjør at du gjør det samme hver dag. For eksempel du står opp om morgenen, går på jobb klokken 8, der klokken 9 og jobber til 5. Nå har du en lunsj imellom. Så du tilbake hjem, kanskje en til barn, sånne ting. Sørge for at alle får mat, får spist litt. Og så det kanskje fritidsaktiviteter som går enten ukentlig eller daglig. Trening, andre ting. Og så må man jo være litt sammen med eventuelt partner og sånne ting. Og da gjør man veldig mye av det samme hele tiden. Og da det ikke noe nytt som blir lagret, og det føles ut som det da går fortere. Du merker jo hvis du drar på ferie, så det jo masse nye hendelser og opplevelser. Du prøver noe nytt. Og da går tiden mye saktere, føles det ut som. Fordi du hele tiden opplever noe nytt, og det blir lagret på en helt annen måte opp i hjernen. Ja, det ganske interessant akkurat det du sier der. Også det, jeg tror det når vi barn, så hver nye ting som skjer, da, det det eneste vi har i minnet. Vi har på en måte ikke lagret masse greier fra før. Da. Så det som skjer, det blir så viktig. Det jo det vi har. Og så etter hvert som vi lever, da, så får vi flere og flere øyeblikk inn i minnet. Og da har vi et større spekter, og da blir den tingen vi gjør, da, den blir så mye mindre i forhold til helheten. Ja, så men det du mener med øyeblikk egentlig at man skal skape minner som man kan se tilbake på. Ikke egentlig, men ja, det også en viktig del av det med å få bra øyeblikk, og så fylle livet med bra øyeblikk. For jo flere ting i livet som skjer, som gode ting, som gode følelser, som gjør at jeg faktisk føler det godt, jo bedre vil livet mitt bli, da. Og da vil jeg føle det bedre. Jeg vil ha det bedre, og jeg vil kjenne at livet mitt faktisk bedre, fordi, ja. Det et bedre sted å være, rett og slett. Men for å komme dit, da, så krever jo det litt planlegging, da. Sånn som du nevnte innledningsvis, at det foregår oppe i hodet. Og at man da må planlegge livet sitt fremover for å kunne få gode øyeblikk. For øyeblikkene, de får man jo uansett. Men de gode øyeblikkene. Hvordan ville du satt opp for å få flest mulig gode øyeblikk nå den neste uken? Ja, jeg ville gjort to ting. Og det ene at jeg ville starte dagen med takknemlighet. Jeg ville starte dagen på en god måte. Og så ville jeg avslutte dagen på en god måte. Og det de to tingene jeg ville gjort. Eller som jeg også fokuserer veldig på. Da. For jeg vet at når jeg starter dagen med takknemlighet, før jeg går ut av senga, så legger jeg meg ned. Altså, det å starte dagen på fin måte, og avslutte dagen på fin måte, det de to tingene vi faktisk kan gjøre noe med, for da blir det imellom så mye bedre. Altså, når jeg står opp om morgenen, så starter jeg dagen med å kjenne etter, hva det jeg er takknemlig for i dag? Hva det som i livet mitt, som jeg ser at kommer til å komme i fremtiden, eller det vil si den dagen jeg da, eller som jeg skal inn i? Som jeg kjenner at jeg takknemlig for. Og veldig ofte så det da at jeg kan starte dagen og spise frokost sammen med sønnen min. Og det kjenner jeg så stor og dyp takknemlighet for. Andre ganger så kan det være at i dag skal vi på stranda, eller vi skal spise is, eller vi skal spise en deilig middag sammen, vi skal lage mat sammen, vi skal spille spill, sjakk. Det så mye da som jeg kan kjenne takknemlighet for. Og jo flere takknemlige følelser jeg fyller på inni her, jo bedre blir dagen, jo lettere blir det å kjenne at jeg får det bedre, at jeg blir gladere og mer i balanse. Og på den samme måten så det også viktig å avslutte dagen på en fin måte. Ja. Det også en veldig, veldig viktig ting da. Det å avslutte dagen, og gjerne med faste rutiner, det jeg elsker. Jeg liker veldig godt rutiner da. Jeg liker veldig godt også. Ja, vite at det her det jeg har å forholde meg til. Og det å avslutte dagen på den måten som vi pleier å gjøre, og det skaper en trygghet, og det skaper da også en ro. Det å avslutte dagen med å slappe av, kjenne litt på indre ro, kanskje lukke øynene og bare fokusere innover på pusten. Og bare det å puste, ta oss tilbake igjen til øyeblikket. Ja, for da du inne på det som går på meditasjon, faktisk.
Det helt riktig. Det skal jo sørge for at du i øyeblikket her og nå. Mm. Men du mener jo da at for å kunne nyte øyeblikkene og være til stede i øyeblikket i dag, så må man planlegge på forhånd, sånn som du sier, at det liksom blir tatt bort fra dagen din, at du slipper å planlegge hva du skal den dagen, men at du kan nyte da de øyeblikkene som du har satt opp på forhånd. Altså, det er helt, helt riktig. Det er så bra du henter meg inn på temaet igjen. Ja, det har du helt rett i. Å planlegge dagen i forkant, det å starte eller det å avslutte dagen med å lage en plan, hva er det jeg skal gjøre i morgen, og så lage lister, og så lage en liste over, ok, det her de tingene som foregår oppe i tankene mine, det her det jeg trenger å gjøre, det her det jeg burde gjøre, det her det forventes av meg, det her alt mulig rart. Lage en liste på kvelden, og gjerne også gå over den lista, og så se hva det her det som viktig, og hva av det her det som haster. Og ofte så finner jeg, i hvert fall når det lenge siden jeg har gjort en sånn avsluttet dagen på den måten der sånn, så finner jeg veldig ofte at det flere ting i livet mitt som både viktige og det haster. Og det jeg gjør da, at jeg gjør de tingene først. Og så prioriterer jeg dem utifra mine verdier også, mine fem viktigste verdier. Så prioriterer jeg da den lista også utifra hvis det mye som viktig og haster. Det neste jeg tar på den lista det som viktig. Og det tredje på den lista det som haster, men ikke viktig. Og så den fjerde tingen som da hverken haster eller viktig. Det de tingene som viktig og haster. Det de første tingene. Og det andre, det å gjøre de tingene som viktig. Det tredje å gjøre de tingene som haster. Haster, men ikke viktig. Og så de tingene som hverken haster eller viktig. Ja. Og så den femte tingen å gjøre noe bare for at det godt. For eksempel det å stelle føtter, eller gå og bade, eller spise en is, gå på kino, lage middag sammen med en venn, eller gjøre noe bare for at det godt. Gå på bowling, kanskje. Ring en kompis og bare, hei, du, skal vi stikke på i kino i kveld, eller skal vi gå en tur i skogen, et eller annet som bare for at det godt, da, bare for at det Og så for eksempel det med natur og vann, og det viktig å connecte det med det som rundt oss også. Spesielt når vi går så mye på kjøpesenter og asfalt og sånne ting som vi gjør, så det viktig også å være i kontakt med naturen. Da. Det også en veldig, veldig viktig ting. Ja. Da føler jeg at vi har dekket det emnet ganske bra. Ja. Det var, hvis det ikke noe mer du vil tilføye. Nei, det er også bare... Det to ting som jeg synes var viktige innenfor det emnet her. Sånn. Det ene da å starte og avslutte dagen på en fin måte. For da blir alt imellom så mye bedre. Og det andre at pusten den tar oss tilbake en til øyeblikket. At den får oss i kontakt med det som her og nå. For vi har ikke noe mer enn det. Vi har ikke noe annet å leve med. Nei. Men det er det riktig. Vi har. Videre så har vi et tema som går på dette med hvordan ungdom kan få mer kvalitet inn i livsopplevelsen. Også dette med mer liv inn i livet, da, for å si det på en annen måte. Så hvordan kan ungdom få mer kvalitet inn i livsopplevelsen? Ja, hvordan kan de det? Det litt som vi pratet om i sted også, nå nettopp, det det å være til stede her og nå. Og jeg tror da at hvis jeg da, gjør det jeg elsker å gjøre, og elsker det jeg gjør, så vil det, livsopplevelsen min bli så mye bedre da. For da er det kvalitet da, for da det noe jeg virkelig brenner for å gjøre, det noe jeg virkelig elsker å gjøre, det noe jeg setter veldig pris på at jeg gjør da. Og hvis jeg gjør de tingene, så vil jeg føle det godt. Og det tror jeg det viktigste for oss mennesker i dag, det vel egentlig å gjøre det vi kan for å føle det godt, for å ha det bra, for å kjenne at det, ja, jeg har det godt. Og jo mer vi ler, jo bedre føler vi oss. Så latter også en viktig ting da. Latter viktig for livsopplevelsen. Ja, latter også viktig, absolutt. Ja, hvilke tiltak kan man gjøre for å få mer latter inn i hverdagen da? Ja, man kan jo sette seg i... Ja, det er mange ting da. Og en av tingene å sette seg i ring og så le. Bare sitte sammen med noen venner og så bare
bare le. For eksempel le som en løve, eller le som en katt, eller le som et esel, eller le som... Bare sitte og le, da. Det kjempegøy. Så det en sånn helt sånn konkret ting man kan gjøre, da. Smile. Ungdom I dag, da, som... som prøver å leve opp til idealene sine, og ikke de vil egentlig holde seg mest mulig A4-boksen, men for å ikke skille seg ut og bli utstøtt av vennengjengen. Hvordan kan de da få mer latter inn I hverdagen? For jeg føler at det at man sitter sammen og ler, at det kan virke litt unaturlig. Veldig. Og det ikke alle som synes det like gøy, da. Nei. Ja. Ja. Ja, hvordan få mer latter inn I hverdagen uten å sitte I ring og le sammen? Ja, det jo rett og slett å gjøre ting man liker å gjøre, da, og være sammen de menneskene man liker å omgås. Det et sånt stort spørsmål man kan stille seg, da. Hvilke mennesker det omgås? Hva får du meg til å lese? Hva får du meg til å se på TV? Hva får du meg til å prate om? Hva får du meg til å gjøre? Hva får du meg til å tenke på? Og kanskje viktigst, hva får du meg til å føle? Og så spørre seg selv om det greit. Det her greit? Er det greit at de menneskene, at jeg omgås de menneskene, og jeg leser på de tingene jeg føler det jeg gjør når jeg omgås dem? Og hvis det greit, så kan man da enten utvide relasjonen, eller man kan beholde den som man Men hvis det ikke greit, så kan man da enten da begrense relasjonen, eller kanskje kutte den helt ut. Så det å titte på hvem det jeg omgås, kan også være en sånn faktor som spiller inn til å få mer glede og latter inn I livet. Har du noen eksempler på noen som du har utvidet relasjonen til, for å få mer latter og glede I hverdagen? Jeg har en venninne som... Hun har vært en bekjent en stund. Og jeg merker at når jeg omgås henne, så føler jeg det godt. Jeg kjenner at hun ser meg. Og hun ser meg, legger merke til meg, og gir meg oppmerksomhet. Men også det at hun en lystig person som bare lekende og lett, og på en måte ikke begrenset så veldig av de rammene som samfunnet har satt. Eller setter. Så ja, så der jeg ute I den relasjonen. Det noen på den andre fronten da, hvor du har forminsket relasjonen, for å si det på den måten? Det helt riktig, og det var vel egentlig det tøffeste, noe av det tøffeste jeg har gjort, når det kommer til det her med relasjoner, og gjøre den øvelsen, rett og slett bare se på hvem det omgås, hva får du meg til å føle, og det ok? Og når jeg fant ut at det var en kompis da, som fikk meg til å føle meg da dårlig når jeg var sammen, så var det en veldig tøff avgjørelse å ta. Og, ja. Og det også veldig, veldig, det også veldig tøft å konfrontere han med det. Da. Jeg husker en, det her mange år siden, Ja, jo, vet du hva, jeg kan godt fortelle den historien, fordi jeg har jo ruset meg I mange år, I 15 år, og det var en kompis som jeg har kjent siden 4. klasse, og vi har vokst opp sammen, og vi har brukt rusmidler sammen, og vi har gjort egentlig alt mulig rart sammen, og så ble han rusfri. Og så ble jeg rusfri, og jeg hadde da en reservasjon på å gå tilbake igjen til å bruke, med det at hvis han begynte å bruke rusmidler igjen, så kunne jeg gjøre det også. Han begynte å bruke, og jeg, siden jeg var klar over det I forkant, så slapp jeg å gjøre det. Ja, og han sa det til meg at... Det var en, det noen år siden etter nå, hvor han sa det at, ja, at kanskje jeg hadde gått av å bruke litt innimellom. Da. Men I hvert fall, vi fortsatte å omgås hverandre. Da. Og planen vår var det at
når vi var sammen, så skulle han da ikke bruke. Og det var helt ok. Så vi avtalte da en kveld at vi skulle se på film og spise pizza og potetgull, og litt som guttekveld da. Kose oss sammen, det var lenge siden sist, og så gjorde vi det. Jeg syklet bort av han. Vi var der en kveld. Hadde det kjempehyggelig. Og så skulle jeg dra hjem. Og da regnet det, og jeg syklet, og jeg hadde ikke noe med regnet det, så jeg kulet han litt til, jeg ble litt lenger enn det jeg hadde planlagt. Og da kommer det en venninne av han inn dit, som ikke vet hvem jeg og vet ikke at jeg har sluttet å bruke eller noen ting, og hun bare setter seg ned og begynner å ordne sin ting da, finner frem rusmidler og begynner å ordne. Og hvor jeg da tar det valget at, ok, jeg går inn på kjøkkenet, og så rydder jeg litt oppvask og sånne ting, mens de sitter og ordner sine greier, og jeg hadde bestemt meg for å legge meg rusfri den kvelden, noe jeg også gjorde. Og jeg følte da at dette her mestret jeg bra, og det her var så fint. Jeg brukte ingenting, og jeg kunne være sammen med dem allikevel, liksom, mens de brukte. Og, ja. Men det som skjedde dagen etter, og dagen etter der igjen, det var at følelsene mine var helt ute og syklet. Det var sånn at bare, plutselig var jeg der oppe, og så var jeg helt i kjelleren, og hadde det helt forferdelig. Jeg var helt ute av kontroll, så var det en venninne av meg som sier at det er ikke rart at jeg har det sånn, fordi jeg driver og pirker bort til bjørnen som ligger og sover. Jeg driver og pirker bort til sykdommen min, pirker bort til avhengigheten min. Og når jeg ble klar over det, når jeg ble bevisst på det, at det var faktisk det jeg gjorde, da måtte jeg da ta et valg. Jeg måtte ta et ansvar. Og det jeg gjorde da var at konfronterte han kompisen min med det, og så sa jeg da at, vet du hva, jeg kan ikke, vi kan ikke leke sammen, fordi det gjør så vondt i følelsene mine. Og det var vondt. Og så konfronterer han med det, og så sier da at, vet du, sørger jeg, men jeg er nødt til å bytte ut deg som lekekompis. Og da hadde vi kjent hverandre i mange år, siden 4. klasse. Kjempevondt, ubakt, men nødvendig. Mm. Sterke opplevelser. Ja. Men det er nok mye sterkere enn det veldig mange andre har av valg, da. I forhold til å utvide og forminske relasjoner. Mm. Takk for at du delte det. Jo, selv takk for at du lyttet. Det er nok mange flere som lytter. Mm. Jeg tenkte vi kanskje skulle bevege oss litt videre. Og da har vi jo det neste tema som det går litt på dette med hva gjør et menneske som lever livet fullt ut? Ja. Hva gjør et menneske som lever livet fullt ut? Ja, hva tror du? Det er jo veldig enkelt, tror jeg, ut fra det vi har pratet om så langt i hvert fall. Det mennesket, det gjør vel egentlig to ting? Ja, det gjør det. Eller egentlig er det bare en ting. Det gjør det elsker å gjøre, og så elsker det de gjør. Ja. Ja, det er... Ja, også det som er bra for oss er bra for meg. Jeg tror at det menneske som lever livet fullt ut, og jeg kjenner det selv også de gangene jeg gjør det, at jeg er noe for andre, at jeg betyr noe for andre, at jeg kan være til stede i livet, at jeg kan være til nytte, da. Kjenne på det at jeg bare... Ja, jeg betyr noe. Jeg er viktig. Da kjenner jeg at jeg lever. Da kjenner jeg at jeg er et godt menneske, og jeg lever her og nå, i dette øyeblikket her. Og jeg gjør det jeg elsker det jeg gjør. Og ja, så det mennesket, det gir da oppmerksomheten sin fullt ut. Det gir oppmerksomheten sin til det det gjør, når det gjør det. Det er til stede 100%. Og jeg synes det er litt utfordrende noen ganger, å være til stede så mye som 100. Jeg mener, jeg kan... det å være her oppe da, så tenker jeg på... Ja, i går så burde jeg gjort sånn, og jeg burde kanskje gjort sånn der, og jeg burde gjort sånn der. Hvis jeg kan gi slipp på de tankene, og bare være her. Eller den der at... Ja, i morgen, da skal jeg, ja. Men det er noe med det at det vi pratet om i sted, så det er øyeblikk som teller, det er nå, her og nå. Ja. Så jeg tror kort oppsummert er gjøre det du elsker å gjøre, og elsker det du gjør. Ja. Egentlig er ganske enkelt, men likevel så vanskelig. Ja. Nå er det mange ting som da kan ødelegge
sånn som du nevnte tidligere her, dette med at du setter opp lister for hva du burde ha gjort, og prioritere ut ifra det, så blir det nok enklere da, å leve livet fullt ut når du har kontroll på hva du trenger å gjøre. For det du nevnte nå, at det er vanskelig å være til stede, det kan jo elimineres da med å ha prioriteringene klare. Det er et veldig godt poeng. Ja, og lage lister, rett og slett. Lage en lista på kvelden. Hva er det jeg skal gjøre i morgen? Det er det her. Og så prioritere den. Hva er viktig, og hva er haster? Og også da prioritere den ut fra verdier. Så som jeg nevnte i sted, så har jeg funnet mine fem viktigste verdier i livet. Og for meg så er det viktigste å være tilfredsstilling, eller det vil si, ikke bruke rusmidler. Begynner jeg å bruke en, så er på en måte livet mitt bare... Da mister jeg alt, da mister jeg time. Nei, da har jeg ingenting igjen. Så det, for meg så er det viktigste i livet mitt, det er min egen personlige tilfredsstilling. Det å ja, gjøre det jeg kan for å holde meg rusfri og være et bra menneske, leve et godt liv, de tingene her. For meg så er det neste viktige tingen i livet mitt, det er sønnen min, og det er familien min. Og det er selvrealisering, og så er det venner. Hvordan kom du frem til disse tingene? Hvordan kan lytteren følge med på det her og sette seg ned etterpå og finne ut sine fem verdier? Det er rett og slett det å spørre seg selv. Hva er mine viktigste verdier i livet? Og det kan være ting som for eksempel ærlighet, bevissthet, ansvar, det er viktige ting i livet. Så det også kan være en sånn type verdi. Så for meg så har det vært en prosess hvor jeg har... Det er to retninger det spørsmålet har dreit seg om. Og det ene er da, hva er viktig for meg i livet mitt, som jeg nevnte i sted. Tilfredsstilling, sønnen min, familie, selvrealisering og venner. De fem tingene er det viktigste i livet mitt. Og så er det også helse og... Ja, i hvert fall det er flere ting også som kommer da lenger ned på lista, men for meg så er det det som er viktigst akkurat i dag. Men det også endrer seg. Det er spennende å se. Det er den ene veien det spørsmålet har bringt meg, eller brakt meg. Den andre veien det spørsmålet har brakt meg, hvilke verdier er mine viktigste? Det er da verdien om ærlighet. Det å ta vare på min egen integritet. Det å være bevisst mine valg og mine muligheter og at det jeg gjør, det faktisk har konsekvenser. Det å ta ansvar, det er også for meg en veldig, veldig viktig verdi. For hvis ikke jeg tar ansvar for mitt eget liv, så er det ingen andre som gjør det for meg. Så det er mitt ansvar å leve mitt liv og ta mine valg. Så det er et spørsmål om Marisle kan stille seg selv, at hva er mine viktigste verdier i livet? Å stille seg selv det spørsmålet nok ganger til at man finner et svar. Da. Og det endrer seg, og ja, det er en prosess som jeg sa, og det har tatt ganske lang tid da, å komme frem til at det her, det er viktig i livet mitt. Og når jeg vet mine verdier, så vet jeg også lettere hva jeg skal velge, og i hvilken rekkefølge, hva er det som er viktigst for meg, så vet jeg at, ok, hvis jeg står mellom valget da, det er sånne verdispørsmål, sånn der, ja, skal jeg spise middag sammen med sønnen min, lage mat sammen med han og kose meg med han, eller skal jeg da ja, for eksempel da, gå ut sammen en eller annen bekjent og spise middag eller en forretningskontakt og spise middag, da vet jeg så enkelt at ok, for meg så er det viktigere å være sammen med sønnen min enn selvrealisering. Så da vet jeg at ok, da er det viktigere for meg å spise middag med sønnen min, og da er det så mye lettere å velge. Det er så mye lettere å bare, ok, det her er det livet jeg har, det her er de alternativene jeg har. Og så kan jeg velge utifra de verdiene, det som er viktig for meg, akkurat i øyeblikket, akkurat i dag. Da får du jo levd mer livet ut da, siden det går i tråd med verdiene dine. At det da blir lettere å velge, og at, ja, litt sånn som med listene, at du vet hva du skal gjøre i dag, men du vet også... fører dette meg videre mot de tingene som er viktige for meg. Og så er det jo veldig artig å høre at disse tingene også er jo ikke satt i stein. Det er jo noe som forandrer seg hele tiden.
Men det noen personer som har hjulpet deg med å finne dine verdier, eller det kun deg selv at du har satt deg ned med pen og papir og skrevet deg frem til det? Jeg har selvfølgelig lært et sted. Ja, du har det lært meste, et sted. Alt egentlig, jeg tror kanskje alt. Ja, jeg har lært et sted, og også gjennom det å lytte til andre som har lett etter det samme eller stilt seg selv de samme spørsmålene. Hva mine grunnleggende verdier? Hva mine viktigste verdier? Ja, det her med fellesskap og det å være sammen da. Det å være sammen om noe. Jeg føler at jeg er ikke alene, men jeg gjør noe som andre også har gjort da. Ja, og så vet du hva, jeg hørte en gang, det var en som sa det at ja, når to mennesker lever sammen i en relasjon, sånn kjærlig relasjon, og det går gærent. Og når man skal se til hva det som egentlig ikke gærent her, hva grunnen til at vi da gikk fra hverandre, så kan man se på verdiene, mente denne personen. Og det han sa da var at hvis det viktigste i livet for den ene da familien, og for den andre så det da selvrealisering, så mente han at de to verdiene krasjer, at det viktig å se på hva de viktigste verdiene i livet. For hvis det ikke stemmer overens, så blir det jo vanskelig å leve sammen i hverdagen også. Ja, og hvis den ene da vil at vi skal bygge et familieliv, at det det viktigste for kona for eksempel da, altså være familien det viktigste, det at vi gjør ting sammen, at vi sammen, og det at vi, ja, vi bruker søndagen sammen, og vi ja, spiser mat sammen, vi gjør alt mulig sammen. At det å bygge et hjem, at det det viktigste for kona, og så kan det for mannen da være viktigst, det selvrealisering, for eksempel det med, ja, jeg vil drive mitt eget bilverksted. Og det å drive et eget bilverksted, det krever jo ganske mye da. Så det tar da fokusen da, det han da gir oppmerksomhet, det da bilverksted, og det hun gir oppmerksomhet, det familielivet. Og det blir liksom, det blir ikke helt i balanse da. Selvfølgelig det viktig både med familieliv og bilverksted, men det at når begge har de samme grunnleggende verdiene som hva det viktigste i livet ens, så også på den andre siden, at hvis vi ser på det her med ærlighet da, eller det her med andre type verdivalg, så kan vi se, hvis det viktig for den ene å være ærlig, og for den andre så det viktig å manipulere eller lyve eller et eller annet, så det også sånn som krasjer da. Det liksom ikke lett å leve sammen. Hvis det veldig, veldig viktig for meg å være ærlig og ja, gjøre så godt jeg kan med å være et ærlig menneske, og for den andre så det viktig å lyve eller manipulere, eller ja, gjøre det som bra for meg da, eller ego, så det noe som krasjer da. Og jeg tror han har et poeng, jeg vet ikke om han har helt rett, men jeg tror han har et veldig godt poeng. Det ligger veldig mye i det der. Ja. Det gjør det. Spennende å høre. Da skal vi over til neste tema, Lars, og det hvor viktig det å være en del av en gruppe og i fellesskap med hverandre? Da? Det et veldig godt spørsmål. Hvor viktig egentlig det å føle at det en del av? Hvor viktig det? For meg så det utrolig viktig at jeg kan speile meg selv i andre mennesker, i vet du hva, hvis jeg hadde vært det eneste menneske på jorda, fy, det hadde vært kjedelig, altså. Hvis det bare var meg, liksom, som gikk og trasket rundt i gaten her, og bare ti. Ja, det greit, jeg hadde tatt tilgang på masse biler, og mye penger, og mye alt, liksom. Men hva det, da? Hva verdien av det, hvis jeg skulle dele det bare med meg? Det et aspekt av det, og det andre da, at hvis alle var som meg, det hadde vært utrolig kjedelig. Ja. Så vi trenger hverandre, og jeg trenger det å få bekreftet min egen identitet. Jeg leker jo best sammen med de menneskene som deler, ja, som på samme bølgelengde, da kan du godt si egentlig, at like barn leker best, det noe med det der, altså det noe som ligger der.
Og det utrolig viktig det med fellesskap, å føle fellesskap, og bli reflektert og bli speilet da, i et fellesskap med hverandre. Også det for å føle at jeg bra nok. Når jeg da kan være sammen med, med venner og familie og andre mennesker jeg omgås, så kjenner jeg at det en del av meg. Jeg kjenner at det en del av noen som større enn meg. Et fellesskap, en helhet, en menneskeheten. Da. Jeg kan føle at det i connection da. Fordi, ja, selv om vi mennesker ulike, da, kanskje i sånn hudfarge, i størrelse, i alt mulig rart, liksom, så vi jo det samme. Vi den samme essensen. Vi bygd opp av de samme grunnstoffene. Ja, ja, vi det samme, da. Og det også, vi er jo en... Jeg skal si... Jeg var litt usikker på om jeg skulle si det her, men ok, jeg sier det her. Når vi ser på de andre apene, for eksempel skimpansen, eller orangutangen, eller ja, det flere aperaser enn menneske, så det med flokter dem også. Mm. Og de hjelper hverandre. Ja, for eksempel de sitter og plukker den der lusa, eller hva det for noe, i hodene til hverandre. Da. Det noe de gjør, Og de i fellesskap dem også, og sånn er vi mennesker, og vi søker fellesskap med hverandre, og det kjempeviktig å føle den der, at jeg ikke alene da. Jeg ikke alene, og jeg en del av en større helhet. Mm. Ja, større fellesskap. Større fellesskap, ja. Bare det å få bekreftet den jeg da. Mm. At jeg bra nok. Og det får jeg gjort gjennom et fellesskap da. Jeg får... følt meg til nytt, og at jeg verdifull, og jeg føler at det viktig å være meg, da. Når jeg en del av et fellesskap, det utrolig viktig. Mm. Ja, for det går jo igjen med mange av de temaene vi har vært innom her tidligere. Det hadde vært veldig kjedelig å sitte igjen gjeng sammen og skulle le, og du var hele gjengen, og skulle le for deg selv. Her, og så gikk jeg litt bort her, og ha, se på ham, jeg kunne hatt det gøy alene, det ikke det jeg trives i eget selskap, men det noe med det at jeg nødt til å connecte da, med rasen, med andre mennesker. Mm. Ja. Hvordan ser du på det i forhold til samfunnet i dag? Det å være i fellesskap da. Hvordan har det utviklet seg? Jeg tror vi i ferd med å endre. Det tror jeg. Og ja, det sånn at vi legger merke til at det viktig og viktigere det å være i fellesskap. Veldig lett å bli preget at jeg må ta vare på meg og min nærmeste familie. At det det viktigste, og de andre på en måte noe annet. Da. Det oss, og så det dem type holdning. Og jeg tror det i endring, jeg tror. Fordi vi et resultat av de menneskene vi omgås, og de bøkene vi leser. Vi et resultat av de tingene vi putter inn i tankene våre. Da. Hvor viktig det å være en del av en gruppe? Det jo en ting å bekrefte den vi men det som er veldig, veldig viktig da, det å føle at vi i et fellesskap, det at vi jo ikke skapt for å være alene. Vi jo ikke skapt for å leve som emeritter langt unna hverandre da. Vi skapt for å leve, for å være i sammen, i en rase, i en art. Ta vare på hverandre. Det som bra for oss, bra for meg. Det vi er et fellesskap, vi en menneskehet, hvis vi skal dra det helt langt da. Ja. Man kan også se på fellesskap som en i familien, eller i vennegjengen, eller på skolen, eller... Vi har veldig mange forskjellige diskurser, da, hvor vi i fellesskap, men det viktig. Det med fellesskap superviktig. Mm. Mm. Da har vi jo gått gjennom mye der. Da kan vi fortsette på det siste temaet for i dag. Og det hva skjer dersom ungdom praktiserer tilstedeværelse? Mm. Tilstedeværelse, og hva skjer dersom ungdom praktiserer tilstedeværelse, da tror jeg helt bestemt at vi får en bedre verden.
Da får vi en bedre verden, ja. En bedre verden. Et bedre sted å være. Ja, på hvilken måte? Ja, når vi da praktiserer tilstedeværelse, når vi da til stede I oss selv, hvis vi for eksempel bruker pusten da, til å komme I kontakt med den vi innerst inne, så vil det vi gjør også være et bedre resultat, fordi vi gjør da det vi elsker, og vi kan også elske det vi gjør. Så når vi da gjør de aktivitetene eller de handlingene som da I tråd med en indre stillhet, en indre ro, en tilstedeværelse I øyeblikket her og nå, så vil resultatene bli mye bedre. Fordi vi til stede det vi gjør. Vi ikke I går eller I morgen, men vi I dag. Og det øyeblikk vi har å jobbe med, det det eneste vi har. Og når vi da praktiserer tilstedeværelse I øyeblikket vi I, så blir resultatet mye bedre. Mm. Hvilke resultater du prater om da? Da prater jeg om resultater som egentlig det totale. Jeg prater, hvis man ser veldig stort på det, så hvis da alle mennesker I hele verden hadde praktisert tilstedeværelse, og vært her og nå, så tror jeg vi kunne løst verdensproblemene egentlig sånn. Hvis man klarer å være til stede I seg selv, så tror jeg mye ville vært løst. Tror jeg. Når det gjelder den enkelt ungdom, og hvilke gevinster den enkelt ungdom får ved å praktisere tilstedeværelse, det at den faktisk gir oppmerksomhet til det man gjør, når man gjør det, I det øyeblikk man I. Det gir en helt annen kvalitet I, man merker så godt, de menneskene man for eksempel møter når man prater med noen, og så sier de et eller annet om seg selv, da, sånn der, ja, I dag så har jeg vært på stranda, og vi har gjort det, og vi har gått I skogen, og vi har spist iskrem, og vi hadde med lunsj, og I det hele tatt da. Ja. Og så når mennesket ferdig med å prate om det, så da skal du da si noe tilbake, ja, I dag så gjorde jeg det og det, og så begynner den å ta opp telefonen, så den begynner å tekste, og et helt annet sted da, enn I øyeblikket. Men hvis da begge kan være til stede I det som skjer, akkurat her og nå, så vil den kommunikasjonen være mer hjertekommunikasjon. Det vil være mer tilstedeværelse, for når vi til stede I øyeblikket her og nå, så vi til stede I hjertet vårt, og ikke nødvendigvis I hodet. Ja. Og da blir kommunikasjonen noe helt annet. Det blir hjertekommunikasjon I stedet for bare det å kommunisere med tanker og hodet. Da. Da du med også inne på dette med kvalitet I livsopplevelsen, og det at man til stede I øyeblikket, som du har vært inne på tidligere. Mm. For noe som var viktig, spesielt I din situasjon, det var, og andres, det jo at man får oppmerksomhet, og føler at man en del av noe. Da. Mm. At man et fellesskap. Mm. Hva tror du skjer med ungdommen da, hvis de praktiserer tilstedeværelse når de I et fellesskap? Mm. Ja. For et fantastisk godt spørsmål. Utviklingen vil jo gå raskere, og vi vil få mer effektiv kommunikasjon og effektivt fellesskap. Hvis da de som I fellesskapet til stede, så vil den kommunikasjonen som går, da, den vil være på et dypere nivå enn det vi vant til I dagens samfunn. Så vi vil da få et mer effektivt fellesskap, og da tenker jeg mer på den effektiviteten, mer det at vi gjør det som bra for oss. Da. Mye lettere, og hvis vi da også kan følge intuisjonen og lytte til det hjertet vårt sier, så vil Ja, vi vil få et bedre liv da. Vi vil få et... resultatet vil bli mye bedre. Og ja, vi får et bedre liv rett og slett. Mm. Ja, mm. Og så blir det lettere å være seg også. Ja. Men sånn som vi pratet om verdier og slikt I sted. Hvis da en ungdom I et fellesskap, og verdiene spriker litt dem imellom, så vil jo ikke den kommunikasjonen flyte like bra. Mm. Hvordan ser du på de sammenhengene? For eksempel, det kan være en sommerjobb man på. Man der fordi man
skal ha penger fordi man trenger det videre. Mens resten av ungdomsgjengen skal ut på stranda for eksempel da, for å ta det veldig banalt da. Ja. Jeg tror at det som vi liker barn leker best, og når vi i sammen med andre, så har vi ofte et felles formål. Eller at det på en måte avklart. Da. Og hvis det, når vi da kan være til stede i øyeblikket, og det viser seg at vi har ikke et felles formål, så det egentlig helt ok det også. For da går det an å velge noe annet. Men la meg se om jeg har skjønt spørsmålet ditt riktig. Det er at vi har en vennegjeng som i sammen for eksempel nå. Som det fellesskapet. Som det fellesskapet, og den består da av x antall personer, hvor da halvparten av dem skal må på jobb for å få penger, og resten av halvparten skal på stranda. Ja. Og at da har de to forskjellige ting de skal gjøre. Men det betyr ikke at verdiene forskjellige for det. For det kan jo være at den fremste verdien til det fellesskapet å være et fellesskap, eller å være en gruppe, å føle identitet, at den sterkeste identiteten rett og slett det å være sammen, da. Det å være og føle connection. Jeg skjønte kanskje ikke helt spørsmålet ditt. Nei. For at det går på praktisere tilstedeværelse. Og så gikk du inn på det med dette med verdiene da. Hvordan skal man da praktisere tilstedeværelse i den gruppa, den vennegjengen, når det andre forpliktelser som du må delta på? Jeg tror ikke det noe problem, jeg. Nei. Rett og slett fordi da blir jo kommunikasjonen kanskje litt vanskeligere i og med at de har forskjellige forpliktelser. Ja. Jeg klarer ikke helt å si at det blir et problem. Men det kan være at det fordi jeg begynner å bli ganske sliten nå. Vi kan jo runde av der da, Lars. Ja. Avslutningsvis, hvis du skulle gi et råd til ungdom som hører på i dag, hva ville vært ditt beste råd til dem, noe de kan starte med allerede i dag? Gjør det du elsker, elsker det du gjør. Det var det som dukket opp først her. Ja, kort og greit. Kort og greit. Jeg vil si avklare dine viktigste verdier og leve i tråd med dem. Ja. Dypt. Og det samme til foreldre eller andre som jobber med ungdom. Hva ville vært ditt beste råd til dem og noe de kan starte med allerede i dag? Akseptere ungdom for det de er. Bare akseptere hverandre da. Akseptere at vi forskjellige. At vi er mennesker og det menneskelig å gjøre feil. Bare akseptere at vi forskjellige og vi gjør så godt vi kan ut fra det utgangspunktet vi har, ut fra det vi har av bagasje, så vi gjør så godt vi kan ut fra det vi tror best her og nå. Og bare akseptere at vi forskjellige og at vi gjør forskjellige valg. Vi mennesker. Ja. Og så vi lærer av våre feil også, da. Altså, hvis jeg ikke har gjort noe feil i løpet av en dag, så har jeg egentlig gjort for lite. Det veldig sant. Ja. Da takker jeg så mye for intervjuet, Lars. Det var hyggelig å ta denne praten med deg. Takk det samme. Vi kommer til å komme med flere slike intervjuer utover sommeren og høsten, så det bare å følge med. Du kan blant annet melde deg på vårt nyhetsbrev og få oppdateringer når neste intervju kommer på personligutvikling.net. Så det bare å gå ut og få mer liv i ditt liv.